Takk, president. Jeg tegner meg i seneste laget, men det var kjekt å høre Trygve Slagsvold Vedum snakke om beredskap. Det er jo slik at matvareberedskapen vår, den har vi ikke i samband med EU. NATO ser vi en større sammenheng, og Norges forsvar ser vi en større sammenheng, internasjonal sammenheng. Og det er jo slik at i 2007 så var det store utfordringer med avlingene både i Australia. I 2008 så var det krise i Asia. Og som du nevner, så i 2010 så var det tørke i Russland. Hadde Norge kunnet sette sitt matvareberedskap i en større sammenheng i lag med Europa, så hadde vi kanskje ikke hatt behov for å ha de store ressursene og beredskapene i Norge for slike varer.